Da har jeg fått besøk av Odd Magne Vea, som er salgsdirektør i Jacob Hatteland Computer AS. Det er et selskap som er norsk og som leverer et spennende konsept som heter RAM-Base. Og det skal vi bruke litt tid på i dag og diskutere hva som ligger i dette konseptet. Men la oss bare trekke en liten historie tilbake i tid. Jacob Hatteland er ikke et nytt selskap. Kan du si litt om historien og hva som har brakt dere frem til det dere står for i dag i 2020? Ja, Hatteland-gruppen fyller faktisk 50 år neste år. Og har egentlig en lang og spennende industrihistorie som begynte med elektronikkdistribusjon. Og der kom også røttene til RAM-Base inn, som ble utviklet for å være systemet for elektronikkdistribusjon. Etter hvert så utviklet det seg til å bli et globalt selskap og et globalt system, mens selve elektronikkdistribusjonen ble solgt i år 2000. Og det var på en måte starten på et industrieventyr som har blitt til flere andre selskaper, og kanskje mest kjent av dem er Autostore, som ble utviklet lokalt i Vats og fortsatt har kontorer i Vats, men nå er et veldig spennende internasjonalt selskap som vokser globalt. Og som er et robotisert lager. Ja, så der lager de roboter og har kuber og er veldig, har truffet veldig godt på hele e-handel og netthandelsløsningen i verden egentlig. Og det vokser ganske brutalt ut i hele verden. Men det er solgt ut, og nå konsentrerer dere om konseptet RAM-Base. Ja, Autostore ble solgt for snart 4 år siden. De har fortsatt kontorer i Vats og hovedkontor der, men for oss er de bare en vanlig kunde nå, for å si det sånt. Og nå er det RAM-Base som er det neste, på en måte, hovedfokuset til Hatteland-gruppen, og der er vi allerede godt i gang med denne, med en god vekst. Nå er det også slik da, at nettopp den industrielle historien dere har innenfor elektronikk i særlig grad, det farger jo også innholdet i RAM-Base. Og kan vi si litt om det nedslagsfeltet, det fotavtrykket dere ønsker å sette i markedene med RAM-Base? Hvilke type marked går vi mot? Ja, vi kommer fra industrien, nettopp. Og derfor har egentlig løsningen hele tiden vært veldig tilpasset industri. Elektronikk er veldig spennende på grunn av at det har veldig strenge sporbarhetskrav og veldig høye dokumentasjonskrav. Du skal ha kontroll på både hvor varene kommer fra og hvor de går hen, og du skal ha kontroll på serienummer og revisjoner og alt dette her. Så det ligger på en måte i grunnsteinen i løsningen. I tillegg så har veldig mange av de tidlige kundene våre vært innenfor oljeservice, som på en måte forsterker det fokuset rundt sporing, dokumentasjon, serienummerering, kvalitetshåndtering, avvikshåndtering og dette her. Og det gjør at det er spesielt de av bransjene mot ordrebasert produksjon, distribusjon, som har behov innenfor kvalitet og sporbarhet og dokumentasjon. Det er vel viktig og riktig å si at RAM-Base nå har beveget seg ut av Norge og kanskje også inn i andre geografiske markeder. Ja, det har vært en bevisst strategi ganske lenge at RAM-Base skulle bli et internasjonalt system. Og det er ingen hemmelighet at det, på en måte, grunnsteinen i løsningen var at vi støtter internasjonale selskaper, og derfor var det også viktig for oss å komme ut i verden. Så vi har etablert oss i både Sverige og Polen og Storbritannia, og i ferd med å etablere oss i Danmark. Og viser egentlig der også at løsningen fungerer bra i ulike markeder. Samtidig som det også gjør at vi kan gå på selskaper som er så store at de er i flere markeder i seg selv. Så den internasjonale veksten er veldig viktig for oss. Norge er et lite land innenfor de områdene som vi snakker om her, med produksjon og distribusjon. Sverige og Polen er veldig mye større, og vi skal gå videre nedover i Europa på ganske kort sikt. Så ambisjonen er ganske klare her. Man skal ut i verden, rett og slett. Ambisjonene er å først ta Europa og så gå videre til resten av verden. Og så må vi være såpass ydmyke at vi må ta land eller område for område. Vi kan ikke grape over alt for mye på likt, men vi tar det steg for steg ut i verden. Bare for å slå fast det med en gang, RAM-Base er et software as a service produkt, og det er et produkt som er basert på en multi-tenancy arkitektur. Det er korrekt, ikke sant? Det er helt korrekt, og det har det vært veldig lenge, så for oss er dette den naturlige måten å levere på. Så når andre folk på en måte har måttet migrere sine løsninger over til
til å støtte en skyarkitektur, så har det vært måten vi har levert på hele tiden. Så det ligger veldig på en måte godt inn i løsningen, og det gjennomsyrer både på en måte organisasjonen og tankesettet vårt, og også måten vi drifter og utvikler Rambus på. Mange av konkurrentene legger jo sine løsninger til store hyperscale datacentre ute i Europa, det være seg Microsofts eller Amazons sentre. Dere har valgt å ta kontroll over den delen av leveransen. Dere har deres egen datahall i Vats. Kan du si litt om hva det betyr å ha kontroll over det ledet? Ja, for det første så har det en litt historisk betydning, for Rambus var i utgangspunktet og en spesiell hardware-løsning. Det er med øver på vanlig standardisert hardware nå, allikevel så har vi valgt å bli varende i vår egen fjellhall. Den har en del sikkerhetsløsninger som gjør at vi har veldig mye bedre kontroll enn det vi hadde fått hvis vi hadde satt det ut i skyen. Det går på elektromagnetisk pulssikring og en del ting som ikke nødvendigvis er basic krav for noen kunder. Men det som også er viktig for oss er at vi også har vår egen bemannet operasjonssentral 24/7, som vi kan garantere i veldig høy oppetid. Og i tillegg det å ha dataene på norsk jord i forhold til GDPR og en del andre, det gjør ting veldig mye enklere egentlig for oss. Teknologisk sett så ser vi også på hvordan vi kan spinne dette opp i Azure, spesielt hvis vi skal lengre vekk, for eksempel til Nord-Amerika eller Midtøsten eller enda lengre vekk. Men foreløpig så har vi trives vi veldig godt i vår egen fjellhall, og mener det gir en egentlig et fortrinn både for oss og for kundene våre. Det gir en verdi bokstavlig talt, og det er en viktig del av strategien for dere. Ja, de gir en verdi, og de gir oss bedre kontroll, og de gir kundene både et opplevd og et faktisk bedre sikkerhetsnivå enn det mange andre kan tilby. Det er klart at når man har vekststrategier og ønsker å få dette konseptet ut, så må man ha kanaler og partnere til å hjelpe seg. Dere har jobbet litt de siste årene med å bygge et partnerapparat, et økosystem rundt løsningen. Kan du si litt om hvordan dere har tenkt der? Ja, det var veldig viktig for oss tidlig å få på plass et partnerapparat. Dette er jo en ting som var en del av Autostore sin suksess, at de vokste med partnere, for det gir en økt rekkevidde. Og så er det noe sånt at vi er ikke best på alt selv. Vi er gode på å utvikle software, og for å komme nærmere kunden, så trenger vi partnere som er gode i de forskjellige mikrovertikalene, og som virkelig kjenner på pulsen ute i markedet. Så vi har valgt veldig bevisst at det er kun partnere som leverer Rambus. Vi leverer det ikke direkte selv i det hele tatt. Og det har også gjort at vi får mer fart. Og så betyr det jo selvsagt at vi må bygge et apparat til å håndtere partnerne og støtte partnerne. Så det gjør at vi har på en måte en veldig kontrollert vekst, men på en annen måte så har vi veldig mange flere som er ute nå og snakker om og selger Rambus ut i markedet. Så bare de siste 12 månedene så har vi vokst fra 9 til 16 partnere og fortsetter den veksten i flere land. Og det gjør at vi kommer nærmere kunden, og det øker kvaliteten for sluttkunden nå. Og så er det noen partnere som ønsker å kun levere Rambus og stopper der, og så er det andre som kan ha et mye bredere tjenestetilbud, alt ifra lønn- og regnskapstjenester til integrasjonstjenester, og være på en måte en fullservice-leverandør til kunden. Så der er det litt variasjon mellom de ulike partnertyperne. Nettopp veldig viktig poeng det du tar opp der, nemlig at også partnerne er bransjeinnrettet. Ja, og noen av våre partnere kommer fra industrien og er veldig tydelige på at det er dette de kan, og de har en veldig god trackrekord der. Andre er veldig mye bredere og ser mer som en helhetsløsning til kunden, sånn at de kan være på en måte mest et single point of contact for alle IT-løsninger for kunden. Nettopp. Det som jeg har merket meg når det gjelder Rambus og hvordan Rambus utvikler seg gjennom året, så er det jo slik at dere har en strategi basert på løpende oppdateringer. Det skjer altså noe i applikasjonen nærmest hele tiden. Og det er en høy puls, som jeg kaller det for. Si litt om hvordan dere tenker når det kommer til akkurat dette med løpende oppgraderinger. Ja, for det første så er jo dette et slags bevis på at når vi sier at denne løsningen er bygd i skyen, og for å være multitenant, som det heter, så er han virkelig det. Og da har vi valgt
og kjøre med løpende oppdateringer. Det betyr at det, i praksis er det en ny release hver eneste dag. Det finnes bare en versjon av Rambase, og det er dagens versjon. Mm. De fleste av sånne releaser er veldig små, og ting som kunden ikke nødvendigvis har noe forhold til. En del av det er ny funksjonalitet. Når det er større endringer og større ting som kunden trenger å være med på, så blir han varslet og blir innkalt til opplæring og webinarer og denne type ting. Men det som kanskje skiller oss mest fra de fleste konkurrentene her, det er at det vi som tar ansvar for at systemet er oppdatert til enhver tid. Så kunden skal ikke utføre ekstra testing med disse releasene. De skal ikke velge hva tid disse releasene skal komme. Det vi som tar ansvaret for at systemet er oppe og fungerer. Så vi tar ikke ned Rambase for å oppgradere det. Alt disse tingene her skjer løpende for kunden, og det gjør at det opplevd oppetid er jo på en måte 99,999%. Og det er ganske spesielt og nesten unikt i forhold til mange av konkurrentene. Så løsningen blir ikke tatt ned natt til søndag og er borte i et antall timer? Nei. Vi tar ikke ned løsningen annet enn for å, hvis vi må gjøre disaster recovery-tester eller noe sånt. Og vi har ikke tatt ned løsningen de siste årene i det hele tatt. Så det gjør at vi er tilgjengelig 24-7, og det er jo ekstremt viktig, for mange av kundene våre kjører skift. De kjører fabrikkene sine 24-7. Nettopp. Og vi er helt ned på shopfloren deres, vi er helt nede på maskinene deres, så vi kan ikke bare ta ned systemet når det passer oss. Det er et viktig poeng. Så våre kunder skal på en måte kunne stole på at systemet alltid er tilgjengelig, og at de ikke trenger en haug med folk som skal sitte og forvalte systemet på et teknisk nivå, og på og bry seg om og tenke på oppdateringer og nedetid. Noe som er interessant å diskutere, det er jo hvordan man implementerer et software as a service-produkt i 2020. Og jeg tenker at noe dere kommer til markedet med er jo noen prosesser som dere mener er egnede prosesser for ulike formål. Dokumenterte sådanne. Hvordan ser du på modellen om å starte med slike standardiserte prosesser og prøve å lene seg mot systemets logikk og ikke provosere den? Her har jeg veldig sterke meninger, og noen er kanskje subjektive oppi dette, men hvis du skal gå i skyen, og hvis du skal gå på en software as a service, for å få effekt av det, så må du også ta inn over deg måten løsningen er skrudd sammen på, og måten det er meningen å levere denne på. Så det som er litt spesielt med Rambase er at vi går veldig dypt i prosessene, som har standardprosesser, men som er veldig djupe og kan støtte veldig komplekse prosesser til de bransjene vi går til. Men det betyr også at hvis du ikke kjenner deg hjemme i de prosessene i det hele tatt, så kan det gå til at du ikke skal bruke Rambase. For at hvis du kommer til Rambase for å begynne å skru fra dag 1, så kommer du ikke til å få den effekten som du burde få for en ERP-implementering. Og dette er viktig for å få effekt. Det er viktig for å kunne implementere så fort som det går an. Og så er det viktig for ikke havne i de knipene som på en måte historisk sett har vært innenfor ERP, hvor du låser deg både til leverandør og partner og løsning, og kanskje driftsplattform i tillegg, for at du har skrudd og endret så mye at det er ingen måte å komme seg ut av det på. Så når man skal kjøpe en skyløsning, så er det viktig å på en måte bruke den på den måten den er ment å bruke. Men det betyr jo at kunden i større grad kanskje enn tidligere må være ganske sikker på at den plattformen man velger, i dette tilfellet Rambase, at den faktisk har kapasitet til å støtte de forretningsreglene som kunden måtte ha. Ja, det er jo selvsagt en grad av tillit som må inn i dette her, men så er det jo viktig for oss at vi er veldig åpne med all dokumentasjon, og både teknisk og arkitekturdokumentasjon, men også på en måte funksjonell dokumentasjon, sånn at det er mulig for kunden å faktisk sette seg inn i at dette passer. Og så er det jo jobben til både oss og partnerne når vi snakker med kunden og faktisk får gravt fram hva behovene kunden har. Og så er det da viktig for oss å si nei hvis det er ting som ikke går an. Peke på integrasjonsløsninger, best of breed-løsninger som kan jobbe sammen med Rambase for å løse enkelte behov. Eller rett og slett si at kjære kunde, dette systemet er ikke for deg, for du har andre behov enn det Rambase er lagt for.
Du nevnte dette med tredjepartsløsninger, og det krever jo at grunnplattformen, altså RAMBIS, har en form for integrasjonskapasitet. Og vi snakker jo i disse dager alltid om at det skal være et rikt API. Har RAMBIS et rikt API? RAMBIS har et rikt API, og det har vi utviklet veldig bevisst for å være veldig åpent og selvdokumenterende. Så alle våre API-er ligger dokumentert på api.rambase.net, så kunden kan gå inn og lese selv og teste selv faktisk på API-ene. I tillegg så er det et viktig prinsipp at vi benytter de samme API-ene selv til vår frontend. Så det betyr at en partner eller en kunde kan oppnå akkurat det samme via API-ene som vi kan selv. Og det høres kanskje ut som en besvindighet, men det er et veldig viktig prinsipp. Det betyr at alle API-ene alltid er oppdaterte. Det betyr også at det er ikke funksjonalitet bak RAMBIS som ikke du kan få utnyttet via API-ene. Og det gjør at kunden står friere til å utvikle integrasjoner selv. I tillegg så bruker vi disse API-ene til å utvikle standardintegrasjoner selvsagt. Så er det fortsatt sånn at av og til trenger du en filintegrasjon, av og til trenger du andre måter å gjøre på. Det er ikke alle systemer som er på samme arkitektur og sånt. Og da er det løsninger for det også, enten om det er gammeldags EDI-løsninger, eller om det er, andre måter å knø filer inn og ut av en løsning. Og det er REST-API-er dere har basert dere på? Ja, alt er REST-API-er også. Er det slik også at, eller la meg stille spørsmålet mer åpent, har dere ferdige API-er som man kan kjøpe og som går mot spesielle tredjepartsprodukter? Vi har utviklet noen standardintegrasjoner direkte fra RAMBIS sentralt. Det er spesielt til PLM-løsninger og denne type ting. Og en del logistikkløsninger eller speditører. Så der tilbyr vi det som er på en måte en ren add-on som vi håndterer. I tillegg så har vi utviklet noen løsninger som for kunden ser ut til å være RAMBIS, som går på inngående faktura og går på bankintegrasjon, men som også da benytter de API-ene, og som gjør at vi er på en måte ferdig integrert til både bank og inngående faktura. Når det gjelder økonomien i denne løsningen, den er jo selvfølgelig leiebasert. Hvor skalerbar, hvor dynamisk er denne prismodellen? Og hvordan treffer den kunden? Ja, og det enkle svaret er at den er helt skalerbar. Våre kunder betaler per bruker, og det betyr også at hvis de ansetter flere folk, så må de selvsagt betale for flere brukere. Men også hvis de reduserer folk eller permitterer folk, som har jo dessverre har vært en realitet i det siste, så får det jo impact allerede neste måned. Så det er ingen låsing av brukerantall i vår løsning. Kunden styrer helt fritt, både antall brukere, og de styrer også rollenivåene helt selv. Så i prinsippet så kan du skru ned tilgangen din og faktisk spare penger i en periode hvor du trenger det. Vi har heller ingen, fra vår side så har vi heller ingen fast kontraktslengde. Men det hender jo at partnerne på en måte legger på i forhold til implementeringene. Men fra RAMBIS siden så er det ingen låsningsperiode i det hele tatt. Det er egentlig måned for måned. Jeg tenker litt på dette med prising av forretningssystemer i sin alminnelighet. Tror du vi kommer til å se andre prismodeller i årene som kommer? Etter hvert som ERP-systemet i større grad blir en skjult motor, automatisert i større grad i bakkant, dypere ned i infrastrukturen bokstavlig talt, må vi da tvinges til å tenke annerledes når det gjelder prising? Ja, vi må kanskje det. Altså er det en del, det er en del globale trender vi bare må forholde oss til. Og det er jo på en måte at brukerbasert og navnet til bruker er på en måte blitt den mest globale trenden og er blitt de facto standard. Hvis du skulle dratt egentlig til det ytterste, så kunne vi sagt at det mest fornuftige hadde jo egentlig vært å linke dette opp til omsetning eller til og med til profitt hos noen kunder. Og teknisk sett så kunne vi gjort det. Dataene ligger jo i ERP-løsningen for å utrede noe sånt. Jeg tror ikke markedet er klar for det egentlig på veldig lang tid. Så jeg tror at vi ser på brukerprising og til en viss grad ytelse eller forbruks på API-er og på en måte last av system, at det er de to tingene som kommer til å dominere. Ja, nå sa du det selv, noe jeg hadde tenkt å komme inn på, nettopp dette med hvordan man priser API-kall og skal vi si, andre tredjepartsprodukter som kapitaliserer på RAMBIS. Ja.
Ja, og dette er jo et område som fort kan bli komplekst, så derfor prøver vi så godt vi kan å forenkle dette for kunden. Så vi priser OAPI-kall, men det er ganske store og romslige på en måte faser i dette her, sånn at for et beløp så får du en ganske romslig mengde med API-kall per måned, og så går det an da og så øker dette her. Og det er jo en ting som tvinger seg fram i og med at du er på skyplattform, og at det er dette som er kostnadsdriveren for leverandørene. Så, så det er nok en ting som vi bare må forholde oss til at det kommer til å være der. Og så prøver vi da likevel å redusere transaksjonskostnader mest mulig, for det skal være forutsigbart og åpent for kunden. Det vi sier er at kunden skal alltid egentlig vete rekningen, nivået på regningen før han kommer. Det skal ikke være en overraskelse når du får regning fra Rambase, og det er et viktig prinsipp. Og det gjør at vi på en måte hele tiden må jobbe for å ha dette mest mulig transparent og åpent. Vi var jo litt inne på det, men jeg vil bare få presisert det. Hvis kunden har et behov for allikevel å gjøre customiseringer, hvordan gjør man det? Hvis man i det hele tatt skal gjøre det? Ja, det store spørsmålet er hvis du i det hele tatt skal gjøre det. Men det er jo en del på en måte, verktøy på plattformen vår til å gjøre dette her. Alt ifra at du kan legge til dine egne felt, brukerbaserte felt og sånt, som du har kontroll over selv, og som allikevel kjører på vår plattform. Til at du på plattformen kan egentlig skru og vri på alle applikasjonene våre og hente inn data fra andre løsninger og likevel vise det på vår applikasjon. Så det er på en måte en ting som vi ser utvisning mer og mer, og det gjør jo at bruksområdet nå til Rambase utvisning i flere retninger. Det som er viktig for oss er at kundene bør prøve seg med mest mulig standard først. For det er først når de har brukt løsningen i stunden at de kan virkelig se hva som vil gi verdi å endre på. Ingen kunder hos oss får komme ned i kjernekoden og gjøre noe, men API-en er som sagt rike, og de kan gjøre veldig mye via API-er. Og i ytterste konsekvens er det jo da koblet på best of breed-løsninger på utsiden, som gir den spesialfunksjonaliteten som kunden vil ha, og bruke API-ene som integrasjon til Rambase. Og det er klart at jeg som kunde kan jo bygge mine egne mikrotjenester og ha et formelt API-snitt inn mot Rambase, hvis jeg ønsker det. Ja, det er fullt mulig, og deler av de tingene kan faktisk kjøre på Rambase-plattformen nå, og så vil det jo være noe i forhold til hvor det er hensiktsmessig å kjøre det på Rambase-plattformen, og hvor det er hensiktsmessig å legge det ut i for eksempel Azure eller andre plasser. Og det er veldig viktig for oss at vi er helt åpne mot de andre skytjenestene. Så vi kan jo konsumere Azure og Google og Amazon-tjenester på samme måte som de andre systemene kan. Og egentlig shoppe det beste for de beste, for å si det sånn. Og det gir jo egentlig mulighetene helt enorme på hva tjenester du kan knytte til Rambase og utvide bruken av det. Ja, jeg hadde faktisk tenkt å ta opp det temaet, så der er vi på rett spor nå. Fordi det er jo slik at, som du sier, at Azure har et veldig rikt bibliotek av tjenester. Og det har Amazon, og det har Google selvfølgelig også. Og jeg tror nok at, sett fra min side, at en av suksessfaktorene er i hvilken grad man klarer å kapitalisere på utnyttelsen av slike komponenter. For eksempel innenfor maskinlæring, AI, IoT og så videre. Hvordan tenker dere når det gjelder utnyttelse av disse, den type tjenester? Ja, vi tenker at dette er en ting som på en måte kundene skal klare selv, allikevel så trenger de litt hjelp på veien. Så vi kobler oss tettere til akkurat nå, spesielt Azure, for å hjelpe kundene litt på veien med såkalte konnektorer mot ulike Azure-tjenester, sånn at du kan bruke Power Apps og det tingene her, og Flow og sånne ting. Og det gjør egentlig da via API-ene våre og de konnektorene her, så kan du egentlig koble deg til disse tjenestene uavhengig av kalle skytjeneste de kommer fra. Så vår tanke er at vi ikke trenger duplisere de tjenestene der. Vi trenger ikke utvikle de samme AI-motorene som verdens største selskaper holder på å utvikle. Vi kan benytte de inn i vår løsning. Har dere gjort det? Vi har gjort det i noen caser med noen på en måte proof of concept caser med kunder. Så vi har noen sånne ting som kjører i dag. Den store kommersialiseringen av det har ventet vi egentlig på de rette kundekasene til å gjøre. Så det står egentlig ikke på teknologien, det står på en måte bruksmulighetene og ideene på kundesiden. Teknologien er der og fungerer, og det har vi vist i flere prosjekter. Nå har jo Rambase vært på markedet som et kommersielt tilgjengelig produkt siden rundt 2005, omtrent. Ja.
Har du merket at markedet nå har blitt modent nok til å ta dette som den dominerende de facto leveransemodellen? Ja, de aller fleste kundene ser i hvert fall ikke på sky som noe skummelt lenger. Nei. Det kommer opp av og til, men sjeldnere og sjeldnere. Så folk har forstått at sky er en del av leveransemetoden. Jeg tror nok, om det er bevisst eller ubevisst, har nok de internasjonale aktørene lykkes i å tåkelegge litt hva de forskjellige konseptene faktisk er og innebærer. Og det har fortsatt en vei å gå til nettopp det som vi snakket om litt tidligere her, og være villige til å ta premissene til den leverandøren du går for å få mest mulig effekt til en lavest mulig pris, egentlig, for så å videreutvikle deg senere. Så det er fortsatt en modningsprosess der, både på kundesiden og konsulentsiden, til å virkelig utnytte de mulighetene som ligger i de nye leveransemetodene. For hvis du ender opp med å kjøpe en skyløsning og implementere den på gammel måte, så har du en del av de problemene du hadde i gamle dager også. Hvis vi tenker litt på bedriftsstørrelser her, nå er det jo slik heldigvis da, at en software as a service er skalerbar, både i den ene og den andre retningen. Men hva er på en måte nedre grense for hva som er en interessant kunde for Jakob Atland? Den minste kunden vår i dag har 5 brukere. De som er så små, de må nok ha noen spesielle interesser eller behov for at de skal bruke Rambase. Med en rik og løsning med ganske kompleks prosessstøtte. Det vi ser er jo at en del, for eksempel scale-upper, som vi kaller det, altså de er ikke start-upper lenger, men de har hatt produktutvikling, og de skal nå ut og kommersialisere markedet. De får fort komplekse behov i dagens marked, for de skal kanskje drive med litt produksjon, litt design og utvikling, litt salg, litt utleie, litt service. Og da er du plutselig en veldig kompleks bedrift, selv om du er veldig liten. Jeg vil si at fra egentlig 40-50 brukere, så begynner Rambase å gi mening hvis du er inne i rett bransje. Men vi har som sagt mindre kunder, som nettopp på grunn av at de planlegger en vekst, og kanskje en rask vekst, går inn på Rambase, selv om de er mindre enn det. Og så er det sånn at oppover så er det på en måte ingen begrensning da. Det er jo vi som tar oss av skalerbarheten teknisk sett, og vi har jo vist spesielt med AutoStore da, som kunde, som har på en måte skalert fra en bruker og oppstart til mange hundre brukere i mange land innenfor samme løsningen, at det systemet i seg selv skalerer godt oppover. Skal vi prøve å konkludere litt om hva som er planene fremover, for så vidt både når det gjelder markeder og når det gjelder produktets utvikling i den næreste fremtid? Hva kan kundene vente seg? Det er hovedsakelig styrking egentlig av industriene vi er i. Som jeg nevnte, utleie, service, produksjon, logistikk, salg. Dette henger tettere og tettere sammen i dagens marked. Så å styrke det fokuset der enda mer i løsningen. Det er viktig for oss, sånn at vi fortsetter å kunne levere på en måte på topp til den bransjen. I tillegg så legger vi enormt mye krefter ned i plattformutviklingen, nettopp for å bli bedre og raskere på integrasjoner, ha et rikere tilsnitt av standardintegrasjoner, og gjøre på en måte den delen lettere for kunden. Så mer kjernefunksjonalitet og bedre plattform er egentlig de tingene som er hovedfokuset hos oss. Og så i tillegg så kommer internasjonaliseringen inn, så gjør at vi selvsagt skal støtte finans i mange flere land, og må ta inn av oss legale krav i mange flere markeder. Det tar vi som sagt marked for marked utover. Det synes jeg var et godt sluttord, Odd Magne. Jeg sier tusen takk for at du stilte opp for meg i dette intervjuet, og så ønsker jeg deg lykke til videre med utviklingen og salg av Rambase. Takk for det. Takk for at du kom. Takk.